Det er godt spørsmål. Det er helt! Det er helt! Du kødder nå. Ja, bare start opp igjen da. Fortsatt tid igjen. Åge, det er ikke din tur enda. Oppstart. Ja. Men... Ja, det var 50 sekunder, så da er vi igjen. Gjør det ingenting? Nei, en jævla kul! Han skal krasje en gang til, altså!